tenker nå å coache litt. Hvordan føles det? Ja, nei, jeg har jo vært på den campen her utallige ganger da jeg har vært liten, så å stå her nå og være trener, det kult. Jeg husker alltid hvordan det var og liksom, å se opp til de der hjelpere vi hadde, og kult det var. Altså, jeg husker som det var i går da jeg var her selv, og så nå jeg på A-laget, og det er utrolig kult. Hvor mye betyr en sånn uke som det her, en sånn camp for unge hockeyspillere? Nei, det veldig gøy. Jeg gleder meg minimum 3 uker før ferien begynte til å dra på Urdal og være her i 4 eller 5 dager og bare spille hockey og 2 ispass og 2 fys og spille fotball og ha det gøy. Det gror jo bra i klubben, ser man. Det er masse bra spillere her. Og det er bra at de er her og på de campene her og sånn. Så det er jo ekstra trening, og de får vært med kamerater og blir kjent med nye folk og sånn. Så det er bra samhold å være på sånne camper. Mitte. Det er ekstra stas at de er med og bidrar litt tilbake nå, da. Så jeg får håpe at de setter pris på at vi er her og hjelper til litt og sprer litt glede vi også. Hvordan føles det å være den som er et forbilde nå, kontra det å være deltaker? Nei, det er jo moro det. Alle vil være et godt forbilde og ha sunne verdier og prøve å hjelpe til med det. Så hvis man kan gjøre det, så er jo det viktigere enn alt annet. Jeg begynte jo her på hockeyskolen da jeg var 4 år, og det er jo sånne gode tider man tenker tilbake på. Man har lært alt av herlig gutta. Man stifter kameratskap for livet her. Og det er mye man lærer å ta med seg videre, så det er morsomt på hockeyskole. Hva betyr en sånn mulighet i vinterferien for Vålinga og fremtiden til klubben? Nei, det er jo absolutt veldig viktig. Det er jo talenter. Vi må jo få opp talenter, og jeg ser jo allerede her så er det jo mange som er flinke og mange som kommer til å bli gode. Og så er det jo viktig å ta vare på unge spillere som kommer opp også. Og det er jo veldig viktig for Vålinga, og det tror jeg. Folk som holder med Vålinga, folk som jobber rundt om klubben, setter pris på at det kommer opp unge spillere. Hadde det blitt landslaget på deg uten muligheten her, eller? Nei, det tror jeg ikke. For det er jo den gleden og den leken man har her, som man egentlig har gjort at man har blitt en god hockeyspiller. At man har stått på løkka og lekt med gutta og med sine beste kamerater, liksom. Så det er jo sånn man har blitt god. Kan man si da, at man har hatt det moro hele veien og tilbake masse timer på is.